Etter misnøye og trussel om streik ble brakkeleia utsatt. Men ved tariffoppgjøret 1972 ble den allikevel vedtatt, men med halve leia. Ja, visst. Men under dagens nåværende omstendigheter må vi i reformklubben få ta en grundig drøfting av disse problemene. Det er all grunn til å se meget alvorlig på dem. Utvalget som ble nedsatt for å se på disse alvorlige problemene har nå kommet med en innstilling hvor det fremholdes at pendlerproblemet har stort omfang og kompleksitet. Ja, den er kanskje litt tynn. Men den er rød! Men det er jo bare sitt ned. Ja. Sentralstyret har uttalt følgende. Sentralstyret i vårt parti ser på pendlerproblemet som meget alvorlig. Utvalget skiller mellom kortsiktige og langsiktige løsninger av problemene. Målsettingen må imidlertid være å redusere omfanget av denne byrdefulle pendlingen ved bedre planlegging og mer effektive virkemidler i lokaliseringspolitikken. Og det vil si? Det vil si at så lenge makt- og eiendomsforholdene gjør at bestemmelsen reelt sett ligger i den enkelte bedrift, må vi på kort sikt søke å påvirke beslutningene for plassering av arbeidsplassene. Den langsiktige løsningen innen vårt parti er å omforme de grunnleggende trekk ved dagens samfunn. Men så lenge makt- og eiendomsforholdene er som de er, så er det et problem. Ja. Som vi ser meget alvorlig på i vårt parti. Ja. Ut fra det omfang og den kompleksitet dette har, foreslår jeg at reformklubben samler seg om følgende uttalelse. Ut fra det omfang og den kompleksitet pendlerproblemet har, vil vi fremheve behovet for et fortsatt arbeid med disse alvorlige problemene innen vårt parti. Vedtatt! Alt det gamle dine jorden gjevner, oppslaver til frihet dem. Det siste sorterer da under de mer langsiktige løsninger innen vårt parti. Møtet er hevet.